Men jeg vil åpne med Sagafossen. To Følgesen Sagafoss. Han var en... Han ble ikke så gammel, han. Han var fra Heddal. Og han snakket bymål, så da, Lundalen. For det var en gang han hadde vært med seg en jente hjemme, så hekk fela på veggen, og så spøler du med deg, sa jenta. Ja, jeg spiller da litt, sa. Han var aldri så original for da, Lundalen, for han gikk i en fel høg hattbestanding. Så han var lett å se i forsamlingen for altså høg en hatt. Men han var i grunn av en så god spillemann at han spølet i lag der Møllergutten var, og andre av de gode. Men han fraus i hæl, han har jeg hørt. Han har spølet i et lag, og så skulle de kjøre den hjemme på en slede. Han har vært ikke inn litt mye sterke saker, tenker jeg også. Og så lå han på sleden, og han var frem i tonet, så var han frosig i hæl. Altså. Ganske ung. Så det er tragisk, men Sagafossen, det er en av de fineste springeren jeg vet. Og den vil jeg åpne med. Da spiller jeg Sagafossen så godt jeg kan. Jeg tror ikke jeg bruker mikrofon. Jeg håper feil har let, så de hører det baki der.